kommer til nok et nytt medlemsmøte. Arne Rogde, vi har snakket om software piracy og fri software mot hverandre, og økonomien rundt det. Sender ut en deltakerliste. Holder litt styr på hvor mange som dukker opp på de forskjellige. Så spørsmål, så det er mikrofon, så det blir inn på streamen. Og etterpå så er det hyggelig lag på spisestedet i nærheten. La deg introdusere deg selv videre og tema og sånn. Yes. Takk. Først vil jeg si takk for invitasjonen. Veldig hyggelig å for en gang skyld kunne snakke til ikke-økonomer. Også veldig hyggelig at det ikke-økonomer som interessert i hva jeg driver med. Så jeg har sett på sammenhengen mellom software piratkopiering og hvor mange som bruker Linux i operativsystemet Linux i forskjellige land. Og dere kan gjerne stille spørsmål underveis. Så som dere sannsynligvis vet, så Linux operativsystemet et eksisterende alternativ til for eksempel Windows og Apples OS X. Og til tross for at dette fullstendig gratis operativsystem, og det et system som har en del egenskaper som jeg tror en del brukere vil anse som positive, så det fortsatt veldig, veldig få som bruker det i desktop-segmentet, altså som skrivebordsoperativsystem. Så estimatene ligger mellom 1-2%, avhengig av datakilden du ser på. Så her Microsoft sin Windows, selvfølgelig dominerende markeds. Så Microsoft dominerer dette markedet. Så for å presisere at jeg ser på markedet for altså desktop, altså skrivebords- og operativsystemer, så ikke for server på biler, det en helt annen historie. Så det jeg har undersøkt hvorvidt da piratkopiering kan forklare noe av Linux sin lave brukerandel. Yes. Så hvorfor skal piratkopiering ha noe med det å gjøre? Vel, Software Business Alliance, som en bransjeorganisasjon for de store software-selskapene. De har estimert at rundt 43% av all kommersiell eller proprietær programvare i 2013 var ulovlig kopiert. Så det klart at det sikkert usikkerheter rundt akkurat hvor, akkurat rundt dette estimatet. Men det som klart at dette uansett et veldig stort fenomen. Altså det en betydelig andel, og derfor også veldig sannsynlig at piratkopiering kan ha vil ha en betydelig effekt på strukturen i disse markedene. Både gjennom hvor mange som bruker de forskjellige typer systemene eller programvaren, også i form av hvordan selskapene velger å prise produktene sine. Så så gjennom hvilke kanaler kan vi tenke oss at det en sammenheng mellom piratkopiering og bruk av Linux? Jeg kan se for meg minst 4 kanaler. For det første så det at man har en lett tilgang til piratkopier av for eksempel Windows. Det i praksis det samme som en veldig sterk reduksjon i prisen på Windows. Så hvis jeg som en bruker skal velge et operativsystem jeg skal installere, så har jeg enten Linux eller Windows, så det klart hvis jeg også har tilgang, har muligheten til å finne en nesten gratis kopi av, ulovlig kopi av Windows, så det mer sannsynlig at jeg vil velge det fremfor andre alternativer. Det andre at det finnes mange tilgjengelige applikasjoner til et operativsystem, og det langt flere piratkopierte applikasjoner som tilgjengelige til Windows og Apples OS X, enn det som tilfellet i Linux. Og det at man har tilgang til mange piratkopierte applikasjoner, det øker også verdien av systemet. Så sånn sett så kan man si at for mange så vil for eksempel det å ha Windows være mer verdifullt enn Linux, nettopp fordi at du har tilgang til mange ulovlige kopier der. En tredje effekt en mer indirekte effekt. Så for eksempel Microsoft, de konkurrerer ikke bare for eksempel mot Linux, de konkurrerer også mot ulovlige kopier av sine egne produkter.
Og hvis jeg konkurrerer mot et produkt som er nesten helt likt som mitt eget, det er klart at det vil tvinge meg til å sette ned prisen på produktet mitt. Så det at Microsoft til de lovlige kopier blir billigere, vil typisk også øke etterspørselen etter for eksempel Windows på bekostning av Linux. Og en fjerde effekt som jeg tror er veldig viktig, som jeg dessverre ikke har mulighet til å fange opp i den dataen jeg har, er at operativsystemer kjennetegnes ved noe som kalles for nettverkseffekter. Så det er veldig store fordeler å bruke et system som veldig mange andre bruker, nettopp fordi du har tilgang til flere kompatible applikasjoner. Og piratkopiering kan på mange måter forsterke dette, da i disfavør av bruk av Linux. Så piratkopiering øker brukerandelen til Windows. Derfor vil det også finnes flere mer tilgjengelige programvarer på Windows, på bekostning av Linux. Så en grunn til at veldig få folk bruker Linux, er nettopp det at veldig få bruker Linux, som en indirekte effekt. Ok, så hva har jeg gjort? Jo, jeg undersøker sammenhengen mellom Linux-brukerandelen og piratkopieringsrater i 104 land. Det jeg finner er at en økning i piratkopiering på 1% er forventet til å lede en reduksjon i Linux-brukerandelen på mellom ca. 0,5 og 0,65%. Prosent. Så jeg kommer tilbake til det. viser også prosentpoeng etterpå. Så skal vi se at i absolutte termer så er det en veldig stor effekt. Så ser vi også at ved å kontrollere for, tilgangen til piratkopiering i forskjellige land, så vil vi også forvente at det er en høyere brukerandel av Linux i utviklingsland, altså i fattigere land, enn i rike land. Og det er kanskje heller ikke så veldig overraskende med tanke på at i fattigere land er folk mer prissensitive. Og er du prissensitiv, så vil du ha lettere for å finne et billigere alternativ. Ok, så planen for i dag er som følgende. Først tar vi en kjapp titt på data. Se på en enkel versjon av den empiriske modellen. Så resultatene. Så en kort diskusjon for dette med altså korrelasjon versus kausalitet. Så skal jeg avslutningsvis konkludere, komme noen advarsler, og så gå litt forbi hva vi har funnet, og heller spekulere litt og diskutere litt. Så hva slags data har jeg? Så det er tverrsnittsdata fra 104 land, det vil si at vi ser på et bestemt tidspunkt. Så vi har estimater av piratkopieringsrater fra 2011 fra Business Software Alliance, som er denne bransjeorganisasjonen for de store software-firmaene. Jeg har anslag på brukerandeler av desktop-versjoner i Linux, basert på fra Net Applications, så det er det er et selskap som tilbyr analyse av gjester som besøker hjemmesiden deres. Altså litt samme som Google Analytics. Så når man da besøker en hjemmeside, legger man typisk igjen informasjon om hva slags operativsystem du har, hvilket land du er i, og så videre og så videre. Så kan det kan også være andre ting som påvirker hvor mange som bruker Linux i et land. Så blant av kontrollvariabler så ser vi noe annet på inntekt per capita, som er kjøpekraftsjustert. I noen av regresjonene så tar jeg også med et mål for altså gjennomsnittlig båndbredde i et land. Og det er flere grunner til at jeg har valgt å ha med det. For det første, så hvis du har lyst til å installere Linux, da må du jo laste ned, så man må ha en viss fart på nettet sitt. Det andre er at internett er en veldig viktig kilde for informasjon. Så hvis du har en ordentlig internettilgang, så lærer du også om hvilke alternativer du har. En tredje årsak er det at land som har en god nettverkstruktur vil typisk også ha en større IT-bransje. Og hvis det er en større IT-bransje, da vil man typisk se flere folk bruke Linux. Kanskje. En siste, som jeg kommer tilbake til etterpå, er dette med en score for åndsverksbeskyttelse, eller intellectual property protection. Og det er noe jeg bruker for å kunne
kanskje imperfekt, teste for dette med om vi faktisk har funnet en kausal effekt, eller om det bare en korrelasjon mellom, mellom land. Veldig kjapp deskriptiv statikk. Så det får også stor variasjon I Linux-brukerandelen mellom land. Så et gjennomsnittlig land I dette tilfellet, så har vært, så alle land vektet likt, så på en måte Luxemburg lik USA. Så gjennomsnittslandene har en Linux-brukerandel på 1%. Men det veldig stor variasjon, så land I Midtøsten helt nede på 0,01%, mens blant annet Finland, Frankrike og Tjekkia, I hvert fall I dataen min, de store Linux-landene med over 3% brukerandel. Jeg vet ikke hvorfor, kanskje dere vet. Også veldig stor variasjon I anslag på piratkopieringsrate I forskjellige land, så Japan, Luxemburg og USA helt nede I 20%. Mens landet I Kaukasus, der det opp mot 90%, så det vil si Aserbaidsjan, Armenia og Georgia. Og det også en veldig sterk negativ korrelasjon mellom, per capita inntekt og graden av piratkopiering mellom land. Så jeg tenkte bare skulle visualisere veldig lett litt av dataen. Så har vi på den vertikale aksen, så har vi Linux-andelen I forskjellige land. På den horisontale aksen har vi piratkopieringsrater. Så det første man ser at her det veldig mye støy. Det andre man ser at hvis man legger gode øye til, så det en svak negativ korrelasjon mellom disse to variablene. Utliggerne? Ja, så dette her Tjekkia, Frankrike, Finland. Jeg spurte dere. Så hvorfor mange bruker Linux I Finland? Tipper jeg har noe med Linus, tror jeg, hva ser jeg? Ja, så Uruguay, Kenya, Paraguay. Jeg har ikke et godt svar. Har du en god svar? Jeg har et spørsmål om annet. Ja. Hvis det vi venter på min tur. Da mikrofonen. Så. Den du kan sende Knut. Jeg fikk ikke svaret om at det ikke... Nei, det. Ja, det Knut Irvin her. Hyggelig å se din fantastiske presentasjon så langt. Fantastisk, ja. Det to spørsmål. Det ene var valget av datakilder for denne vurderingen som du har gjort. Ja. Og det jo andre kilder som du kunne ha brukt. Det andre På hvilken av dem? Den du kalte det Net Application, ja. Eller annet, som jeg mener sterkt preget av forutinntatthet. Ok. Rent faglig, utenfor en statistisk vurdering, og det går på at de har blitt kritisert for at de har sammenstilt data I favorisering til produsenteid programvare. Okay. Eller godseid, som noen vil kalle det. Ja. Monopolprogramvare. Og så mot da, Microsoft? Ja, det jo bare de som betaler disse her datakildene, omtrent, som sender ut denne Software Alliance-gruppa for å slippe selv å måtte stå til rette for å måtte kreve inn pengene fra kundene, så de kan ha en sånn armlengdes avstand for å true med et piratpoliti, og så lage dem suspekte statistikker. Ja. Så utifra den vurderingen, så lurer jeg på hvorfor du har lagt deg helt I ryggen på det datamessighetsgrunnlagsmessig. Så her var det, for en hvilken som helst forskning ville da måtte sett litt på det. Så her var det to kritikker. Det var kritikk nummer en, det var kritikk nummer to. Ja, altså, jeg tror du har liksom... Jeg må gjenta det, da, for det jo andre kilder. Ja, så... Vi har jo, I Norge, for eksempel, så har vi jo TNS Gallup, som måler operativsystemet, har gjort det over 5 år. Ja, men det litt vanskelig å gjøre I Zimbabwe. Ja, det helt enig, men hva slags verdigrunnlag det, da? Ja. Når det helt andre tall for Norge i 1-2 millioner besøk av norske nettbrukere på TNS Gallup, Og så liksom 3 tanter I Afrika, og så det kanskje 100 stykker fra den nettapplikasjonen som stort sett USA-sentrisk, og veldig politisk, ideologisk butikk. Jeg bare sier det som en grunnlag for den forskningen. Nei, men altså, det litt sånn utfordring. Ja, men det, altså, jeg setter veldig pris på det. Men sånn, rent sånn statistisk, det viktigste at, altså, la oss si at det en bias her. Så lenge biasen konsistent, så gjør ikke det noe for den statistiske analysen. Så lenge variasjonen ikke er biased.
Akkurat det kan jeg ikke si noe om hvis, på en måte, hvis det du sier sant, så poenget at de som organisasjon politisk opptatt av å ta pirater, det betyr at det verdigrunnlaget ditt som forskningsmateriale, så kan du ikke påbruke deg at du har... Hvis du tenker på den, så er det ikke noen andre gode kilder. Nei, og det nettopp det. Så her har jeg et spørsmål som jeg synes interessant. Ja, det det. Dataen dårlig, men jeg tar det jeg har. Nemlig, og det flott du sier. Ja. Det var ikke det jeg ville vite. Ja. Flere spørsmål? Altså, så ikke noe problem med kritikk av datamaterialet. Så, jeg tror faktisk den forskningen du har gjort på disse datene som skrupelløse, som jeg har lagt meg å si, det helt ordentlig. Ja. Ja, men det helt enig, man skal være kritisk. Hvor var vi? Der, og så hopper vi til neste. Så basert på den datene så det også en veldig sterk en negativ korrelasjon mellom piratrate og BNP per capita, selv om den her kanskje noe at innsamling med data kanskje ikke kritikkverdig. BNP en stor på, derimot. Jo rikere du jo mindre piratkopierer du, det Riktig. Den siste, så her ser vi sammen mellom Linux-brukerandelen på den vertikale aksen, og BNP per capita på den horisontale aksen. Og the main takeaway fra dette at det ingen klar sammenheng mellom hvor rik du og andelen som bruker Linux. Så det ingen større... Så gitt at du en databruker i et land, så skal det ikke være noe større sannsynlighet for at du det i et rikt land enn et fattig land. Ok, så jeg skulle vise dere, så her har jeg på en måte gjort noen shortcuts, men så skal jeg vise dere to enkle empiriske modeller. Så her en odds-ratio-rate, skal ikke legge for mye vekt på akkurat det. Det viktigste at andelen Linux-brukere en funksjon av en logaritme av piratkopieringsraten, pluss noen kontroller, pluss noen uobservert variasjon. Der denne bettaen her interessert i å estimere. Tolkningen som følger, eller det en omtrentlig tolkning. Så hvis piratkopieringsraten i et land øker med 1%, så endrer Linux-brukerandelen med beta-prosent. Modell nummer to, her ser jeg på en linjær sammenheng. Så dette Linux-brukerandeler som tall mellom 0 og 100, piratkopieringsrater mellom 0 og 100. En er interessert i beta, og tolkningen på betaen her at hvis piratkopiering i et land øker med 1 prosentpoeng, så endrer Linux-brukerandelen med beta-prosentpoeng. Hvis det øker fra 50 til 51%, for eksempel, hvordan endres Linux-brukerandelen i et land. Ok, så her fire forskjellige versjoner av modell 1, så det eneste jeg varierer hva jeg har i kontrollvariablene. Så vi først og fremst interessert i første raden her. Så hvis vi for eksempel ser på regresjon nummer 1, så tolkning som følger, hvis piratkopieringsraten i et land øker med 1%, så reduseres, så forventer vi en reduksjon i Linux-brukerandelen på 0,63%. Og her har vi 0,48%, 0,65%, og så videre. Mange stjerner betyr at det lav sannsynlighet for at dette tilfeldig, tilfeldig negativt tall. Andre tingene jeg vil legge vekt på her, så BNP per capita, kjøpekraftsjustert. Den negativ over hele linja, signifikant på de tre siste. Så den tilsier at jo rikere et land blir, jo færre, så hvis et land blir 1% rikere per capita, så vil du forvente at Linux-brukerandelen vil falle med 0,42%, alt annet likt. Hvis vi holder alt annet konstant. Så jeg vet ikke helt hvor godt kjent det med sånn standard regresjons. Alice, så kan jeg stille spørsmål underveis hvis det nå. Så dette ikke noe fancy på noen måte. Dette modell nummer to, hvor vi ser på en linjær sammenheng.
Så resultatene mer eller mindre, de følger det fra den forrige modellen. Så for eksempel, dette tallet her sier at hvis vi øker piratandelen med 1% poeng, så vil vi forvente en reduksjon i Linux-brukerandelen med ca. 0,012% poeng. Ok, så her det samme bare i skrift. Så modell 1 sa at hvis vi øker piratkopieringsraten med 1%, det assosiert med en reduksjon i Linux på mellom 0,49 og 0,65%, avhengig av hvordan vi spesifiserer modellen. I modell nummer 2 så fant vi at en økning i piratkopiering på 1% poeng er assosiert med en reduksjon i Linux på mellom 0,009 og 0,013% poeng. Men hvis vi regner om prosentpoeng til prosent fra et sikkert gjennomsnittlig land, så blir disse to effektene, så blir estimaten omtrent det samme i disse to. Så hvis vi skal, så disse sier hva som skjer hvis vi endrer bitte litt. Hvis vi skal være spekulative og ekstrapolere, så betyr det at, så hvis vi interessert å tenke hva skjer hvis vi fjerner piratkopiering fullstendig, hvis vi gjør det ulovlig, helt ulovlig, eller er allerede ulovlig, men hvis man gjør det umulig å piratkopiere, så vil vi da for et land med 1% Linux-brukerandel og 50% piratkopiering, så vil fjerning av piratkopiering øke Linux-andelen til ca. 1,62 til 1,92 i modell 1, og mellom 1,45 og 1,65% i modell 2. Så la oss si at den vil øke med 50%, fra 1% til 1,5%. Som sagt, det spekulativt, for at nå vi langt utenfor der vi har observasjoner. Så her ekstrapolerer vi veldig. Det det som gøy. Ok. Noen spørsmål? Hvis du hadde valgt andre verdier for 1%, altså hvis brukerandelen hadde vært større eller mindre enn 1%, hvordan ville det påvirket? Altså hvis den utgangspunktet var 2, da. Da ville det økt til mellom 3 og 3,8, kanskje. Litt avhengig av hvordan man ser på det. Men altså, man skal være veldig forsiktig ved å på en måte, altså det er safe å si hva skjer hvis vi øker med bitte litt. Det er spekulativt å si hva skjer hvis vi fjerner noe komplett, for dette, da vi langt utenfor der vi har observasjoner. Men man kan jo gjerne spekulere likevel. Kan du anvende å si noe om at hvis det veldig få Linux-brukere, om det da mer sensitivt for piratkopiering av Windows, eller enn hvis det veldig mange Linux-brukere, eller om det kanskje noen tatt av Windows for å vurdere? Kunne for så vidt prøvd å interaktere, det har ikke gjort, men hvis jeg bare skal tenke litt fritt, så vil jeg tro at det vil være mer sensitivt hvis flere hadde brukt utgangspunktet. For da hadde det vært et reelt alternativ, noe som det ikke er i dag for veldig mange. Jeg håper ikke jeg provoserer ved å si det, men jeg tror det er sant. Ok. Flere spørsmål? Okay, så var det dette med korrelasjon versus kausalitet. Så påstanden min er at hvis vi øker tilgangen til piratkopiert programvare, så reduserer vi etterspørselen etter open source programvare, for eksempel Linux. Men man kunne godt tenkt seg at det var omvendt. Nemlig at økt bruk av open source programvare vil føre til en lavere etterspørsel etter piratkopiert programvare. Så hvis jeg på en måte har valget mellom, om man skal installere piratkopiert Windows på min maskin, eller Linux på min maskin, så kanskje jeg velger Linux. Da vil jeg si at min økte bruk av Linux har fått en redusert bruk av piratkopiering. Så kanskje vi har funnet en omvendt kausalitet, og alt vi bare har funnet er korrelasjon. Men vår påstand er at hvis det skjer i Brasil, da, ja, som du forsøker Linux i butikken, ja, og så tar du med den hjem, så klager jeg om den beskrivelsen. Så finner vi bare Brasil. Ja, Brasil da, som jeg har vært i, så flere ganger. Ja, der. Så har de et tilbud der du får kjøpt Linux-maskiner i butikken, og så tar de med hjem. Og hurra, det har vi en grunn til å bruke Windows gratis. Ja. Og det er en sånn litt sånn rar situasjon som er helt uvanlig, da du i Norge vanskelig får kjøpt noe på Linux deltatt i butikken. Ja. Selv om du kan til og med reklamen sier Dell eller noen, at du får kjøpt Linux, men det er sånn,
og stakkars deg opplegg, så det ender med at du kjøper en maskin med Windows og viper den vekk, og så tar du da og installerer Linux etterpå. Så det en sånn lignende situasjon du beskriver. Ja. Så altså, jeg ganske overbevist på at altså, effekten finnes der, men spørsmålet finner den I dataen. Altså, den stor nok til at det påvirker resultatene våre, egentlig, spørsmålet mitt. Så man har et triks, så noen, det alltid vanskelig når man har såkalt ikke-eksperimentell data som jeg har. Jeg har ikke på en måte generert dataen selv. Så hvordan skal man da identifisere en kausal sammenheng? Så det et triks som heter instrumentvariabel, at vi finner en såkalt instrumentvariabel. Og en instrumentvariabel, det en eller annen form for variabel som påvirker graden av piratkopiering, men som ikke har noen direkte effekt på påvirkning, som ikke har noen direkte effekt på Linux, brukerandelen. Hvis jeg kan finne en sånn variabel, da kan jeg teoretisk sett være I stand til å identifisere en kausal sammenheng. Så det jeg har forsøkt meg på her, som kanskje ikke en perfekt så kanskje ikke en perfekt variabel, men man har grunn til å argumentere for at den kan funke, en score som måler graden av åndsverksbeskyttelse. Så dette fra World Economic Forum, som har gått gjennom hvert land I verden og gitt dem en score på hvorvidt åndsverk, altså hvor intellectual property, blir beskyttet I forskjellige land. Hvordan kan vi bruke denne? Så det klart at driver du med piratkopiering, så har du definitivt brutt åndsverkslover. Altså, det ikke tillatt I henhold til I hvert fall de proprietære lisensene jeg har sett. Derimot så kan det vanskelig tenke seg at det noen særlig sammenheng mellom I hvilken grad åndsverkslover blir fulgt I et land, og hvor mange som bruker Linux. Så I hvert fall sånn jeg har forstått det, så det mer eller mindre umulig å piratkopiere Linux. Det jo oppfordret til å dele det. Kanskje med unntak av en sånn trademark på å bruke Ubuntu-logo eller noe. Det noen ting der, det Må, det som heter copyleft da. Ja. Ikke sant? Da, Så det GPL versus BSD? Ja, et mulig unntak, ellers hvor da open source sensor kan, hvor det kan være en sammenheng I forhold til åndsverkslov, det copyleft-lisenser, hvor man da legger vekt på at de som kopierer, de må også da gjøre det de kopierer og det de endringene de gjør tilgjengelig for alle andre. Ja. Og da må man faktisk ha åndsverksbeskyttelse for at det skal kunne skje. Da. Hvis ikke kan jo da de som kopierer, kan jo for eksempel legge det inn I DRM og legge det inn I proprietære programmer og så videre. Da. Og det vil jo en copyleft-lisens forby jo det. Ja. Så det en potensiell mulig... Jeg har tenkt på det, men jeg tenker at det likevel har en liten effekt, selv om det finnes det. Det faktisk flere sammenhenger I prosjekt jeg involvert I, som går veldig sterkt etter det misbruket av varemerket, som du sier selv, men noe som faktisk foregår alt for ofte at man tar GPL-software inn I proprietære produkter og benytter det uten å oppgi at man gjør det. Men vi litt å skjære, I hvilken grad det man ser at... I hvilken grad følger dere det rettslig? Det som interessant jo at det jo da opphavsmennene som må følge opp dette. Det ikke nødvendigvis gitt at... det noen lisenser som administreres av organisasjoner som følger opp dette, men for generelt sett så det da opphavsmennene som må forfølge det. Ja. Så det mange konsekvenser, det kan kanskje Knut si noe mer om, vet du om det? Jeg kan ikke si hvilket firma det men noen vet kanskje hvem det Og det hva gjør man hvis det blir brudd på LGPL for eksempel, og det mange grunner til det. Den viktigste kanskje at du installerer uten at den som har det apparatet da, som det installert på, kan selv få lov til å oppgradere til nyere versjon av biblioteket. Det en sånn klassiker. Og da
hvor, det er litt sånn, skal du løpe etter dine egne kunder, eller skal du overtale dem da til å betale? Mm. Og det det ender med, og det avhenger av størrelsen på organisasjonen, hvis du veldig stor, så det bare det å hinte at du kommer etter dem. Mm. Det betyr at det stiger kaching i kasseapparatet, for det billigere enn å krangle juridisk. Det viktig å vite. Hvis du har litt mindre selskap, og det det mange som og det helt viktig at de gjør det, så må man kanskje gjøre rettslig, eller så må man bare leve med en viss piratkopieringsgrad, og stole på at det mange som følger restriksjonene. Men da ved at det pedagogisk lagt fram hvordan det skal gjøres. Kan jeg fortelle anekdotisk om en situasjon jeg jobbet for, et relativt stort forsvarsselskap som solgte programvare til et relativt stort oljeselskap med litt ja, der deler av programvaren var proprietær, deler av programvaren var GPL-lisensiert, LGPL-lisensiert. Mest interessante fenomenet der var at oljeselskapet i denne sammenhengen insisterte på at de ikke var i stand til å håndtere lisenssituasjonen og krevde DRM-håndtering for at de i det hele tatt skulle kunne håndtere det. Mm. Er det flere? Men det en til forsvar for det. Beklager at jeg blir overtatt her, men til forsvar for det du har skrevet, da, så ikke i det brukeruniverset du har sett på, som, det ikke så mye internett og ting, du kan lett oppdatere en PC med LGPL på Wi-Fi eller et nettverkskort, eller G4 eller G3 på telenettet. Så derfor så det greit å gjøre et lite sånn avrundingsunivers, at du bare sier nei, disse tingene som gjelder internett og ting, kjøleskapet, alt det her som vi snakket om, og forsvarsutstyr og alt annet, det slår ikke så mye til i din oppgave. Nei, så jeg ser for meg på en måte, altså mom and dad bruker på en måte. De skal først og fremst bruke det. De skal ikke gå inn og endre kildekoden og selge det som proprietær. Eller, jeg tror ikke det det er ikke den kanalen jeg ser på. Jeg bare ser på spredningen av produktet på en måte. Så på en måte, og det å bruke, la oss si Ubuntu, kan umulig være ulovlig. Men så bruke Windows kan være ulovlig hvis du har et ikke-lisensiert produkt. Så sånn sett så vil man forvente at i et land der man strenge på håndsakslover, så vil det ha en sterk effekt på operatkopiering. Men hvorvidt håndsakslover strenge eller svake, det bør ikke ha noen direkte effekt på Linux, kun gjennom operatkopieringskanalen. Så her har jeg prøvd å... Jeg gadd ikke å... Altså, jeg gjorde den kjappeste måten til henne for hånd. Så hvis vi har enveis kausalitet, altså at det piratkopiering som påvirker Linux, da den modellen du så på, da den helt, helt fin. Da kan vi på en måte stole på stolbeste maten vi har. Men hvis det dette her som sant, at det går, at kausalitet går begge veier, piratkopiering påvirker bruken av Linux påvirker graden av piratkopiering, da modellen feil. Da har vi funnet en korrelasjon, men vi har ikke funnet en kausalitet, for da har jeg tatt med feedback-effekter i modellen som jeg ikke har lyst til å, som ikke det jeg har lyst til å fange opp. Så hva gjør man da? Jo, hvis man har en tredje variabel, som da heter, som i dette tilfellet er åndsverksbeskyttelse, eller intellectual property protection, og den påvirker piratkopiering, for den her kan godt påvirke tilbake også, det gjør ikke noe, men så lenge den her ikke har en direkte påvirkning på Linux, kun har en effekt gjennom graden av piratkopiering til Linux, da kan vi bruke denne variabelen til å estimere en kausal effekt. Gitt at det ikke er noen pil gjennom det. Så det trikset man bruker, så et instrumentvariabeltriks, da å konstruere en ny variabel, som heter piracy hat, som kun består av den delen av piracy som kan, eller den variasjonen i piracy som kan forklares gjennom
gjennom forskjeller i lands- og åndsverksbeskyttelse. Så det vil si at alle andre ting som påvirker privatkopiering, de vasker vi bort fra modellen. Og fordi vi vasker bort de tingene, så vasker vi også bort den kausale effekten mellom den potensielle kausale effekten fra mellom Linux og piracy. Så fordelen at vi lettere kan måle kausal sammenheng. Ulempen at vi mister masse informasjon. Så vi får mindre presise estimater. Så resultatene ved å bruke såkalt instrumentvariabel estimering ser ikke dette veldig stygt. Men disse betaene vi så på i sted, det da disse fire. Første å legge merke til at alle negative som før, det bra. Det litt større variasjon i selve estimatene. På de to første modellene hvor jeg ikke har hvor det mangler en del kontroller, så det faktisk ikke signifikante siden det negative. Men spørsmålet jeg opptatt av er det en omvendt kausal sammenheng? Så den test man gjør da å teste hvorvidt disse modellene her statistisk signifikant forskjellige fra de estimatene vi fant i den forrige modellen. Så har jeg p-verdiene til denne testen, så nullhypotesen at de er like. Altså at så nullhypotesen at det ikke er en omvendt kausal effekt. Så hvis disse p-verdiene hadde vært tilstrekkelig lave, så måtte vi ha forkastet den nullhypotesen og konkludert med at det faktisk en negativ kausaleffekt der. Men alle disse relativt høye tall. Den laveste 0,17, som langt over det man vanligvis forkaster på. Så det den testen sier da, at vi ikke finner en målbar omvendt kausalitet i den testen her. Den finnes antagelig, men den i så fall for liten til at jeg klarer å fange den opp. Så det første vil jeg si at resultatene når man faktisk bruker den instrumentvariabelmetoden, den bekrefter retningen fra den forrige modellen. Mye større variasjon i estimatene, men jeg vil fortsatt påstå at vi har fortsatt den negative effekten som vi fant i sted. Det finner ikke en statistisk signifikant omvendt kausalitet. Jeg vil anta at det en omvendt kausalitet der, som i Brasil som takket om. Men den i så fall alt for svak til at den blir fanget opp i den dataen jeg har. Og den forutsetter selvfølgelig at dette instrumentet jeg har, som åndsverksbeskyttelse, gyldig. Det vil si at den ikke har en direkte kausal effekt mellom Linux. At den ikke har en direkte kausal effekt til Linux, og heller ikke en indirekte kausal effekt gjennom variabler vi ikke har observert. Ja. Nå ble det veldig mye, til og med jeg som har veldig solid akademisk utdanning. Ja. Dette var det siste tekniske jeg skal snakke om. Det helt ørten, men det en avklaringsspørsmål, ikke noen påstander. Betyr det at den IP-beskyttelsen til Linux teller ikke for salget? Det det du sier nå. Jeg vil si at at IP-beskyttelse ikke påvirker bruken av Linux, annet enn gjennom piratkopiering. Eller andre observerbare variabler. Ja, så det piratkopiering? Ja. Og verdien av piratkopiering definert i at det piratkopieres, som gjør noe som påvirker Linux-bruken? En til. Ja, ikke sant? Nei. Kan du få flere? Nei, det bare antallet som teller. Det antallet. Det bare antall. Piratkopierte som teller. Ja. Så IP-beskyttelse, lovene og... Ja, alle bestemmelsene for IP. Ja, påvirker ikke hvorvidt du skal bruke Linux i seg selv. Ja. Altså, du vurderer ikke åndsverksloven for å velge og hvorvidt du skal bruke Linux. Og de ordene jeg ble brukt, at uansett hva slags lisens Linux hadde hatt, da, og beskyttelse, whatever, så teller ikke det. Nei. Nei, det er en helt omvendt konklusjon. Det ble feil. Ja, for hvordan... IP-beskyttelse ikke avgjørende
for at du benytter Linux. Men det avgjørende for at du bruker piratkopiering. Ja. Så på en måte, så vi har de to, hvis den avgjørende for den ene, men ikke for den andre, så kan man... Jeg er fortsatt ikke med. Det sorry at jeg blir med vanskelig nå. Så, så for at det skal være en gyldig test, da må vi ha at grad, altså hvorvidt vi, du er i et land med åndsverksbeskyttelse, beskyttes i en høy grad eller lav grad, det skal ikke ha noen, noe å si for hvorvidt du ønsker å bruke Linux. Ja, og da, annet enn gjennom piratkopiering. Da påstår man at IP-beskyttelsen i landet betyr ingenting for Linux. Ja, riktig. Ja. Så du, du kunne snakke så mye du vil om lisensen til Linux. Mm. Don't care. Ja, hvis det endrer lisens, så det kanskje blir det noe, men... Ja, altså, men, brøken har satt opp. Nei, ja. Nei, men altså, vi har snakket, og de effektene som vi har snakket om, poenget der jo egentlig, ja, de eksisterer, men de marginale. Ja. Og det det tror jeg, så de selv om vi ser det, så det såpass marginalt at det Så det påvirker... Det påvirker, det litt slett at det påvirker bruken av Linux. Ja. Men det vil kanskje påvirke, med grad av ansvarsbeskyttelse, kan påvirke hvorvidt folk ønsker å endre koden og selge det som... Som proprietært, for eksempel. Der vil han også si, men ikke bare bruken av, la oss si, Ubuntu. Nei, så lisensen teller egentlig ingenting. Det andelen privatkopiering som... som teller. Ja. En annen måte til det på, kanskje, jeg vet ikke om jeg helt enig den, at GPL-lisensen på mange måter fungerer som BSD-lisens i forhold til åndsverksloven. Ja, så hvis det hadde vært BSD, så hadde det vært enda enklere, for da hadde vi sluppet alle disse argumentene. Ja. En sak, det hvis man nå ser på andre effekter, når vi vet at det en effekt, for eksempel muligens i Brasil, da kunne vi jo sett på det landet enkeltvis, og sett om det en outlier i forhold til resten. Ja, altså det var jo, for så vidt viste jo hvis Brasil var ikke noe, det ser ikke noe veldig spesielt ut på julen her i hvert fall. Nå har ikke jeg sett sånn veldig, veldig spesifikt på de forskjellige landene, men... Jo, men det må du gjøre i... Her er Brasil. Men det må du gjøre i forhold til den andre, altså det andre, den ekstra modellen. Ja. Så i forhold til hvor, altså, at det en outlier i forhold til piratkopiering og så, mener du? Antagelig så det fordi det ligger såpass høyt, men det ikke i nærheten like crazy som Kenya, for eksempel. Det jo definitivt en outlier. Altså, jeg har virkelig ikke detaljkunnskap om disse forskjellige landene. Okay. Jeg har sittet og tenkt på det som jeg snakket om til å begynne med, og jeg lurer på om det hadde vært interessant å teste om forklaringsvariablene kan være størrelse på telekom- og forsvarstjenester. På? Telekom- og forsvarstjenester. Ja, altså, så der veldig mange ting. Ja, så jeg kan forstå vidt. Telekom, ja. Ja, så han sa at vi burde ha telekom- og forsvarstjenester som forklaringsvariable. Spesielt telekom. Det jeg forstått enig i. Problemet at da vil jeg miste masse observasjoner. Så jeg har 104 land, og veldig mange av dem altså det Zimbabwe og Angola og land som man kanskje ikke har så god data på når det gjelder de tingene. I hvert fall som er veldig vanskelig for meg å få tak i. Interessant. Men der, men jeg vet ikke hvor mye industri, men det er i hvert fall en veldig velutviklet telekomsektor. Ja. Jeg har faktisk lest litt om Kenya selv. Jeg var litt nysgjerrig på det, så dataen. Så ja, det definitivt uobserverte variabler, eller som uobserverte i variabler som uobserverte i min modell, som kan ha noe å si her. Det som forstått viktig for identifikasjonen, altså så det jeg egentlig interesserte som piratkopiering, hvorvidt det en korrelasjon mellom det vi ikke har observert og piratkopiering. Så hvis det ikke noen særlig korrelasjon mellom der, så det ikke så nøye. Hvis det det, da det nøye. Ok, så før jeg begynner å spekulere om helt andre ting, så vil jeg bare si at dette ikke eksperimentell data.
Og det var også en kritikk av innsamlingen av selve dataen. Nei, altså datakildene. Så selvfølgelig det alltid problematisk. Så sånn det egentlig samfunnsfag generelt. Man har det dessverre ikke, kan ikke gjøre så mye medisin, hvor jeg kan ha doserespons og på en måte randomisere som jeg vil, selv om jeg skulle gjort det. En ting nummer to at land etter alt sannsynligvis ikke uavhengige observasjoner i den sammenhengen her. Det gir også noen problemer i forhold til, spesielt i forhold til signifikans, altså inferens. Og som du nevnte i sted, dette med telekomindustrien altså vi har ikke observerte variabler som korrelerer med, som kanskje kan korrelere med observerte variabler. Det påvirker også resultatene vi har. Så man skal ta alt med en klype salt. Ja. Ja, og så får jeg legge til å gjøre det. Kjør på. Ja, men jeg er klar for å bli ødelagt. Det er urettferdig å gjøre det, fordi at denne analysen ville vært helt strålende i 2002, eller 2005 kanskje til og med. Mens i dag så har jeg nettsted for misser, ikke sant, sånn misseskjønnhetsutøvere. 70% av de som følger med på det kvinner, og de aller fleste under 44, jeg tror det 75% eller noe sånt, som under 44. Og der det bare 17% som bruker Windows. Ja. Og så bruker over 50% iOS, og så bruker 15-16% Android. Så det på en måte hele landskapet, der vi også vet at iOS bruker jo fri programvare og BSD-programvare. Og de har på Android litt av hvert der også, ikke sant? Og så hvis du hadde tatt hele demografien, så tror jeg du ikke ville komme til en situasjon og kunne snakke om denne sammenhengen som du nå har. Du må liksom spisse inn på desktop da. Ja. Det noe helt relevant. Ja. Ja, men jeg helt enig at det kanskje har vært mer interessant for 5 år siden, men sånn det. Det sånn Ja. Ja. Men der er du faktisk inne på en situasjon der er du inne på en situasjon der i motsetning til på desktop, så vi har jo jailbreaking, men i realiteten så er det ikke har man ikke et stort valg på de enhetene man jobber med i dag. Det lages altså over 10 milliarder mikroprosessorer i året. Og den halve milliarden som noen skryter av, det vist en liten bedrift som heter Intel. Den andre bedriften, den heter ARM, og da lisensierer ut til røkla, som jeg kaller det. Og hvem den røkla? Jo, det Samsung, det Apple, det Blackberry, altså alle de som lager dingser. Så sier man da at vi kan ikke reinstallere et operativsystem fordi at man får det med noe. Men det man kan si noe om at internett av ting da noe mye mer enn mobiltelefoner, og det selges 1,5-2 milliarder mobiltelefoner eller der omkring, avhengig av hvem du spør og hvem du snakker med. Men da det altså 8 milliarder enheter til. Et eller annet sted. Det TV-en din, det nettverksruteren, det kjøleskapet med internett på, det vaskemaskinen din som styres av en Raspberry Pi, som har blitt litt populært akkurat det siste, og det pantautomaten på butikken som lages av Tomroa, som jeg har hørt rykter om, jeg vet ikke, jeg har veldig sikre kilder på, at de bruker en eller annen Linux-distro. Ja. og der har du det gående da. Så jeg påstår da at der blir piratkopiering en helt annen størrelse. 99% av internett av ting, sier fagfolkene jeg har jobbet med, Linux-basert. Ja. Så men da det en helt annen motiv, og det var egentlig historien her. Motivet da, det du sa egentlig i stad, at man kan fikse på det og gjøre ting med det mye lettere. Og da denne tilgangen til all kildekoden et veldig stort tilgangsfordel. Så det blir jo et helt annet marked, for da snakker vi om veldig spesialisert hardware. Korrekt. Ikke sant? Og da jo der antagelig ingenting som bedre enn Linux da. Altså uten at jeg dette vet dere bedre enn meg, men jeg vil anta at... Men den motivet du kommer med, synes jeg så viktig, for den sier noe om hvor det Linux kan lykkes, og hva slags motiv det som ligger bak. Ja. Så det gjør jo den forskningen du har gjort ekstremt interessant, for den gir en bedre forklaring. Hvorfor, unnskyld meg, det aldri ble noe Linux-år på skrivebordet, som alle lovet. Det lovet å håpe. Det var lovet og lovet, og har ikke egentlig blitt noe av. Ja. Og så har man da en ganske stor forklaring, hvorfor embedded, for eksempel, kanskje TV-apparatet, eller hva det er, helt opplagt med å bruke Linux, det var egentlig litt å se på din. Ja, men jeg tenkte å bruke siste 4 slides, eller flere spørsmål? Det var
Ja, nei, jeg tenkte også, til å bruke siste delen til litt spekulasjoner rundt det. Så selv om desktop-markedet kanskje ikke som det var før, så vil jeg fortsatt påstå at det et ekstremt viktig marked og vil fortsatt være det I fremtiden. Altså, I hvert fall for meg så så mobiltelefonen eller tabletten vil aldri slå PC-en for min del I hvert fall. Hvis jeg bare måtte velge en, så jeg ganske sikker på at jeg hadde valgt PC-en. Så det første at altså, hvis vi så på resultatene, så kunne vi I beste fall gå fra 1% til kanskje 2% maks. Eller 1 til 1,95 eller noe. Fra 1 til 1,5. Så hvis vi bare tar dataen for gitt og ikke noe mer, så tyder resultatene på at selv hvis vi fjernet et piratkopiering selvstendig, så ville desktop Linux fortsatt vært et nisje OS. Vi kunne gått fra 1% til 2%, men det fortsatt en gjeng med særinger som bruker det. Så I hvert fall sånn som jeg ser det, så ikke Linux, I hvert fall for desktop, det ikke et reelt alternativ for folk flest. Så jeg har jo lekt meg litt med det selv, men det vil aldri bli min daily driver, i hvert fall ikke sånn som det nå. Og en viktig grunn det at vi mangler, altså en del populære applikasjoner ikke tilgjengelig. Så for en del folk som altså kan ikke ha en PC uten Microsoft Office, uten Outlook, uten iTunes eller masse spill. Kanskje det mulig å få dem til å funke på Linux, men da det kreves litt mixing og triksing, og jeg tror ikke mora mi hadde klart det I hvert fall. Hæ? Og lisensen er brukt. Ja, nei, det jo, ja. Ja, så det det jo. Så gjennom Wine ikke lov? Det ikke lov å bruke det gjennom Wine? MS Office, må du kjøpe. Ja, men altså, hvis du en lovlig versjon installert I Wine? Ja, det uansett, så lenge på en måte, det ikke en enkel måte å bruke det på, så tror jeg ikke, så det ikke et reelt alternativ for veldig, veldig mange folk. En ting nummer to at I hvert fall så laptopen jo kanskje den mest populære type PC-en, mer enn desktop. De kommer stort sett bare ferdiginstallert med Windows, eller med mindre der en Mac. Og folk kjører gjerne det kommer installert med. Så man har egentlig ikke et reelt valg. Og også, I den sammenhengen her, så tror jeg også at piratkopiering har bidratt. Og det noe som jeg snakket om I sted også, det har å gjøre med at Linux ikke har fått lov til å utnytte sine potensielle nettverkseffekter. Hvis mange brukte Linux, da ville det vært mer aktuelt å bruke det. Da hadde det eksistert flere applikasjoner. Det kanskje lettere å få hjelp fra folk jeg kjenner hvis jeg sitter fast. En del sånne ting. Dette noe den empiriske analysen ikke fanger opp, for det ikke noen variasjon av dette mellom land, ikke sant? Så på økonomispråket så operativsystem noe som kalles for en tosidig plattform. Så operativsystem deler en del egenskaper med for eksempel betalingskort. Altså, jeg bruker Visa-kort fordi at det mange butikker som godtar Visa, og butikker godtar Visa fordi det mange kunder som har Visa-kort. På samme måte fungerer operativsystem. Jeg velger Windows fordi at på Windows det mange applikasjoner. Utviklere tenker jeg vil utvikle til Windows, for at der det mange brukere. Og motsatt til Linux, ikke sant? Hvorfor skal jeg gidde å gjøre dette spillet kompatibelt med Linux når det 1% som bruker det? Så det veldig lite marked, ikke sant? Så du nøyaktig motsatt med Android, som jo en Linux-applikasjon? Ja, nettopp. Så de har I utgangspunkt en stor brukermasse, som gjør at der vil det komme applikasjoner med en gang. Så det fører til sånne feedback-effekter, ikke sant? Så hvis antall brukere øker, så øker antall applikasjoner. Når antall applikasjoner øker, så øker antall brukere og så videre. Så vi har disse feedback-effektene. Så det blir fort at man får liksom, gode og onde sirkler. Enten så feiler du, eller så går det bra. Så jeg tror det blir feil å legge all skyld på piratkopiering. Men jeg tror at det har bidratt en del. Så... Så på en måte så tjener jo Microsoft på det form at piratkopiering av Windows fører til at det får flere brukere som det kanskje ellers hadde fått. Som igjen fører til flere bedre tilgjengelige operasjoner. Den effekten kanskje liten hvis de allerede har en veldig stor brukermasse. Men effekten på de små kanskje desto større. Så det en ganske stor kostnad for Linux. Hvis det sant at folk velger bort Linux fordi at de piratkopierer Windows, så fører det til at Linux ikke får utnyttet disse nettverksfordelene. Fordi at... Så her kunne vi på en måte fått sånn multiplikatoreffekt. Hvis først noen hadde kommet på, så hadde kanskje
økt mer enn bare de som bytter fra piratkopiering på grunn av disse nettverksfordelene. Så jeg tror at hvis det I utgangspunktet var en større brukermasse, som kanskje det var tilfelle hvis det var mindre piratkopiering, så ville det gjort et reelt alternativ for flere. Det kunne til og med kanskje også gjort det lønnsomt for hardware-leverandører å selge Linux ferdiginstallert hvis det faktisk var et reelt alternativ for mange. Og jeg tror I hvert fall på etterspørselssiden så hadde det vært bra for alle. For hvis man hadde en reell valgfrihet på etterspørselssiden, hvis folk flest reelt kunne velge mellom Windows eller Linux, eller om de ønsker noe åpent eller proprietært, da ville vi også hatt en tøffere konkurranse på tilbudssiden. Da måtte Microsoft begynne å se på hva disse open source folkene gjør for noe. Og da de kanskje, og da kan man tenke seg at de hadde fokusert mer på kvalitet, eller de, og kjempet hardere på pris og så videre. Og det ville brukere både av folk som liker Linux, og også hvis du en som aldri ville brukt Linux, så ville du antagelig tjent på det også I form av at tøffere, altså at en reell valgfrihet gir tøffere konkurranse, kunder tjener stort sett på konkurranse. Spørsmål? Ja. Så det som jeg hadde lyst til å legge til da, en påstanden som ikke kommer så tydelig fram her, men som kommer fram I at det har kommet en nisjemarked, som du beskriver korrekt. Jeg tror det veldig riktig det du sier, at det nok sånn det blitt. Ja. Men da ser vi det at I utdanningssektoren, der de veldig prissensitive, og det fordelen det nå har blitt med internettapplikasjoner, at du kan kjøre det gjennom nettleseren, eller du har en type kryssplattform sak som veldig mange I dag det jo over 100 kryssplattform utvikler verktøy som gjør at du kan lage appen din på forskjellige systemer da med veldig få modifikasjoner. Og så lenge Chrome funker til både Linux og Windows så funker det for alt. Riktig og Apple til og med. Ja. Og da og Apple så store at de selger I dag mer operativsystem enn Windows totalt sett. Og Android bare det liksom 4 ganger mer. Og så har du da den effekten med nett jeg tenker på Chromebook som et eksempel. Så tenker jeg på det med nettapplikasjoner på toppen, og så tenker jeg på det selve endringer I brukerdemografi. Det jeg nevnte I stad som Norge et i-land, så vi ligger først på den kurven, sånn hype-kurven på en måte. Og da tror jeg det at jeg har snakket med noen kunder da, som ringer inn, og de liker jo ikke Windows 10. Nei. Og de likte veldig greit Windows 7, for den var omtrent som XP, og noen av disse Linux-utgavene akkurat som XP. Så folk liker ikke på en måte Linux, de liker at det ser ut som XP. Og så har de noen app som gjør det samme som kontorpakka, da, som heter, ja, det vet de ikke hva det heter, men det ligner jo på Office. Ja. Et eller annet, og så virker det, ja, den Office-versjonen de liker. For den nye jo ødelagt med de menyene. Ja. Og så har du det gående, Outlook virker jo ikke, så da kan du bruke Thunderbird eller et eller annet som du kan bruke kryssplattform. Ja. Og da merker man at det nisjemarkedet, der det veldig mye, og nå kommer det som det store talslov da, at I og med at det lages kanskje 1 milliard PC I løpet av 2-3 år da, noe sånt nå, cirka. Så lager, hvis det var 1% markedsandel, hvor mange millioner det av 1 milliard? Kom igjen. 1 million delt på 1 milliard? Ja, det 1% av 1 milliard. En prosent. 1% er 1 milliard, ja, 10 millioner. Ja, 10 millioner. Og så kommer effekt til. Det bra. Det litt sånn tøft å ta det på, for det kan regne så fort feil over så mange nuller. Men det en effekt til, og den har du ikke sett på, det kommer ikke til her. Jeg kaller det NSA-salget. Ja. Hvor mye skal et land godta at amerikanske myndigheter sender med spionorganisasjonen sin til å se på alle dataene henne. Ja. Og jeg tror enhver under 35 politiker nå har skjønt hva det der betyr. De over det skjønner ingenting. Nei. Men de under det, og de også framtiden, at brasilianske presidenten har blitt overvåket av NSA, det tror jeg også vil nå etter hvert gi noen effekter, og det allerede uttalt politikk I Kina, som verdens største hjemmemarked som av middelklasse, som større enn hele USA I middelklassen, og India, og Russland. Og dette ikke land som liksom jubler hver gang han en eller annen president I USA gjør noe og skal sende folk til månen. Det gjør de selv. så bare vær klar over at I verden, og det har det vært sånn lenge, det konkurrerende økosystemer. Og det var også kritikken av denne her nett disse amerikanske tallene. Ja. Det ren propaganda. Ja. Hadde du dratt de kinesiske overvåkingsmyndigheter, som du selvfølgelig ikke får tallene ifra, Nei. Så ville de kanskje kommet med helt andre størrelser. De har produsenter som lager en full kontorpakke, som foretrukket det ledende kontorpakken I Kina, for eksempel.
Det var bare et sidespor, men det litt av det samme spillet da. Ja. Vær så god. Altså bare akkurat disse dataene også. Altså, jeg ganske sikker på at altså, de beste dataene har nok Google når det kommer til andeler, men de deler ikke. Så, ja. Ja. I Kina har de jo Red Flag Linux, og den jo, ikke sant, den jo laget, den lager de jo selv, så... Ja. Jeg tenkte på det egentlig hvor sant det egentlig at ikke du får denne programvaren på Linux for du får jo for eksempel KDE jo en Linux variant som laget nettopp for Windows brukere. Det jo der du grensen der helt likt. De bruker snittet, men så kanskje lyst til å spille GTA 5 da. Så hva gjør jeg da? Det liksom det har skjedd så mye de siste 10 årene. Så det vi synes var lovverket for hvordan dette her var da, hva man trodde om det, det var noe annet da enn det nå på grunn av denne her enorme endringen i databruk, at, og det har man har målt dette litt annerledes, man har sett hvor mye bruker du nettbrettet ditt ja. I ledelsen for eksempel hver dag i forhold til PC-en, og så vinner nettbrettet i tidsbruk og det var allerede i 2011 når den kom omtrent, ja. I ledelsen da, og så det en veldig uttalt sånn suksess med PC som produkt da, i sin tid, at ja, det var IBM som solgte det. Det var IBM kompatibelt. Og da ble det sånn, ja, men vi har jo kjøpt alt av IBM, topp 500 bedrifter har gjort det før. Og siden de har kjøpt det, så må jo alle tilpasse seg topp 500, og nå det PC-en som gjelder. Ja. Og så kjøper man bare PC. Det som har skjedd de siste 10 årene, at det konsumentene som nå bestemmer databruken i en helt annen grad. Og nå kommer det, de vil ikke ha Windows. Nei. For da hadde jo Windows Phone vært en 50% markedsandel. De vil ha Apple, de vil ha Android. Og så, jeg jobbet i Nokia og prøvde å få dette her til med Windows Phone. Det ingen vil ha det. Det 1% som vil ha det. Og så det sånn at de har jo til og med fått lov til å installere Windows Phone i parallell med Android i Kina, og det fungerer jo ikke. Og så hevder noen da, religiøse misjonærer, for det det de heter i Microsoft, de heter evangelister, det 2500 ansatte av dem, og så sier man det at, ja, men vi vil få det til med neste versjon, det har de sagt ganske lenge nå, så man kommer i en sånn neste versjonssuksess da, som høres ut som, og nå får du noe gratis her, det høres ut som at Linux skal vinne desktopen, så du midt i den der samme syre, ikke sant? Windows Phone er jo, men Windows Phone er på mange måter knyttet til akkurat samme problem. Ikke sant? Altså, de mangler applikasjoner, og derfor er det ikke brukere. Så apper har blitt så viktig på telefoner. Men jeg har stått i butikken sammen med selgere som har prøvd å selge Windows Phone, og du får ikke solgt det på grunn av at det ikke ser så bra ut. Og det litt det jeg prøver å si, at verden har endret seg, og de går litt i spennende tider. Da. Og så sier jeg det at jeg tror allikevel du har rett i konklusjonen din, da, altså, så du avviser ikke noe du har sagt. Nei, nei. Det en ting som skal spørre deg. Den siste påstanden du hadde der, tror du har rett, men jeg tror kanskje den burde vært noe modifisert, den påstanden. For det du ser er at selv med den marginale brukerandelen, så på begynnelsen av 2000-tallet, så var Microsoft veldig sensitive når de klarte å identifisere killer-applikasjoner på Linux og responsive. Det er noe mer usikker på, var om de klarte, om de er i stand til å identifisere alle ting, så akkurat den effekten, det mulig at man hadde konkurrert på andre ting, men jeg tror den marginale effekten var ganske betydelig. Ja, altså det var en sterk konkurranse før? Altså Microsoft fulgte veldig godt med på hva som foregikk og var sensitiv for det. Sånn det tror jeg på. Men spørsmålet er jo, hadde det vært en større markedsandel, så hadde konkurransen kanskje foregått på andre områder. Mm. Ja, men de var tøffe på 90-tallet. Altså med... Det gikk også på Netscape og IE også i sin tid. Flere spørsmål? Så jeg har egentlig bare en slide igjen, som egentlig stort sett er oppsummering. Så det første jeg snakket om. Så jeg finner at økt piratkopiering, så ved hjelp av data fra 104 land, så finner jeg at økt piratkopiering leder til mindre bruk av desktop Linux. Og tolkningen er at hvis det tilgang på billig eller gratis piratkopier programvare, så føler det at færre ønsker å velge å installere Linux på maskinene sine. Nummer to er at når du kontrollerer for piratkopiering, eller tilgang til piratkopiering, så vil Linux ha en høyere brukermasse i utviklingsland enn i utviklede land. Og min tolkning der er at fattigere mennesker er mer sensitive på pris, vil da gjerne ha en høyere tilbøyelighet til å prøve ribbere alternativer når det er vanskelig å kunne piratkopiere.
Og helt til slutt, så finner jeg at piratkopiering hindrer økt bruk av Linux, og det antagelig sant for open source generelt. Så sånn sett så har dere like mål som Microsoft I akkurat dette tilfellet. Så hvis man tilhenger av fri og åpen programvare, så bør man på mange måter også være opptatt av å håndheve lover som beskytter uetterrettelig bruk av lukket eller proprietær programvare. Det var alt jeg hadde å si, men det var spørsmål. Velkommen etter. Takk.